Askeladden som gikk til nordavinden og krevde igjen melet. Du Askeladden, kunne ikke du gått og hentet noe mel for meg ute på stabburet? Så kunne jeg lage litt rømmegrøt til middags. Det er godt, ikke sant? Ja, rømmegrøt er knallgodt. Tusen takk, kjære mor. La meg bare vaske opp litt og støvsuge ferdig her. Og så reparerer jeg dragkisten i en fei. Så går jeg og henter det. Er det greit? Ja, det går helt fint, Askeladden. Ja, Askeladden var en grei kar, og han gjorde alt han kunne for sin syke mor. Og kanskje ventet det en belønning for en gutt med et slikt godt hjerte. Oi, inni her var det mørkt, gutt. Kan vi se om vi finner det der? Finner det der melet? Hvor kan det være henne? Der var det, ja. Får jeg helle litt oppi her da, skal vi se. Skal vi se. Sånn. Au! Fælt så det blåser i dag, da. Makan. Ja, ja, jeg får hente litt mer mel, da. Au! Nå igjen! Hva er det som skjer? Jeg får prøve igjen, da. Fanneien, au! Det var det siste melet vi hadde igjen, og nordavinden blåste det til værs. Det var jammen meg ikke pent det nordavinden gjorde, men hva skal vi gjøre nå, du? Ikke vær redd, kjære mor, jeg skal gå til nordavinden, jeg, og kreve det melet tilbake, om det så er det siste jeg gjør. Ja, du får jo til så mye av så lite, du Askeladden, at det skulle ikke forundre meg om du får til dette også. Ja, Askeladden la av sted han, med lua på snei. Og over fjell, berg og dal var det. For veien var lang, men han lot seg ei stoppe. Nordavinden skulle gi vederlag for melet han tok. Ja, da Askeladden hadde gått langt om lenge, kom han omsider frem. Jaså, det er her oppe du bor. Åja, hei. Ja. Ganske langt opp, ja. Ja, opp, ja. Ja, stemmer. Og du er nordavinden, ikke sant? Jo. Men... Det er liksom en hemmelighet, da, så du må ikke si det til noen. Er det derfor du har på deg den maska der? Du ser at det er en maske? Ja, det ser jeg. Fylleren. Og nå er jeg nødt til å be deg om å gi tilbake det melet du tok fra meg på stabburstrappen. For lite har vi, og når du skal fare slik og ta fra oss det lille vi har, så blir det ikke til annet enn at vi sulter ihjel. Jeg beklager, men jeg har ikke noe mel. Men siden du er så nødig, kan du få en duk. Og den er slett ikke dum. Du kan bare si til den duk, bre deg ut, og dekk på med alle slags kostelige retter. Jeg har den her i lomma. Sånn. Så skal du se at du får masse god mat, og ja, blir ganske god mett, skulle jeg tro. Dette var Askeladden vel nøyd med, og han tok til fots igjen. Men da veien var så lang at han ikke kunne nå hjem igjen den dagen, gikk han til en gjestgiver på veien. Nå skal jeg sannelig vinne. Jeg har noe bra kort da. Ja, jeg har masse bra kort. Skal vi se sånn? Unnskyld, kan jeg hjelpe deg? Ja, hei, så fint. Du, jeg lurte på om dere har noe rom for natta. Ja da, har et par stykker der nede. Så bra,
Men kjøkkenet er dessverre stengt da, så du kan ikke få noe servering nå. Neida, det går bra. Jeg ordner mat selv, jeg. Kan jeg få låne det bordet her borte? Ja da, bare lån det. Her har jeg et bra kort. Ja. Duk, bre deg ut og dekk opp med alle slags kostelige retter. Hva som skjer her? Jeg har aldri sett på maken. Det går ikke an, vel? Har du sett? Det var jammen meg ikke stort bry med steking og koking, med duking og dekking, med henting og fremsetting på bordet. Kokka tenkte og grublet over dette, helt til hun fikk en ond tanke. Og da de led ut på natten, mens alle sov, tok hun en helt maken duk og lusket seg ut på Askeladdens rom. Nei, nå må jeg være stille, altså. Så byttet hun ut duken i all hemmelighet. Da gutten våknet, tok han duken og gikk av sted med den, og den dagen kom han hjem til moren. Hei, jeg har vært hos Nordavinden. Det var en hyggelig fyr, for han ga meg denne duken. Og når jeg bare sier til den, duk, be deg ut og dekk opp med alle slags kostelige retter, så får jeg alt det jeg ønsker meg. Nei, sier du det? Det er jo helt fantastisk! Kan jeg få se? Duk, bre deg ut og dekk opp med alle slags kostelige retter. Jeg sa, duk, bre deg ut og dekk opp med alle slags kostelige retter. Hæ? Det var rart. Duk, bre deg ut da, og dekk opp med alle slags kostelige retter. Men uansett hva Askeladden sa, så dekket ikke duken opp med så mye som et knekkebrød. Det blir vel ikke annen råd da, enn at jeg får gå til Nordavinden igjen, sa gutten og la av sted skuffet. Langt om lenge kom han dit Nordavinden bodde. God kveld igjen. God kveld igjen, sier du. Har jeg sett deg før? Ja, det har du. Jeg vet det er deg, Nordavinden, bak den masken. Masken? Filleren. Og nå som jeg trodde ingen kjente meg igjen. Jeg kjenner deg godt igjen, og jeg vil fortsatt ha erstatning for det melet du tok fra meg. For den duken du ga meg, den dugde ikke til noen ting. Det var da rart. Men jeg har ikke noe mel. Jeg har derimot et geiteskinn som... ja, det lager mynter. Jeg har det her i lomma. Vær så god. Som jeg sa, så lager det faktisk mynter. Bare du sier geiteskinn, lag penger. Den er ganske kjekk. Ta den, du. Det hadde ikke gutten noe imot. Men da det var så langt hjem at han ikke kunne rekke frem samme dagen, så tok han inn hos gjestgiveren igjen. Hoi. Den maten var jammen meg god. Aldri spist så mye. Ikke jeg he... Jo, forresten, det har jeg. Jeg spiste faktisk enda mer en gang moren min lagde kanelpott. Hva er kanelpott? Alle dager har jeg ikke hørt om kanelpott. Alle har hørt om kanelpott. Ja. Se der er Askeladden igjen. Heisan, tusen takk for all den gode maten sist du var her da. Ja, tusen takk, Askeladden. Jo, bare hyggelig, dere. Er det greit at jeg får et rom sånn som forrige gang, eller? Ja, det kan du godt. Jeg låner det bordet her litt en gang til, jeg. Ja, bare bruk det, du. Geiteskinn, lag, penger. Men hadde det skjedd en gang, så skjedde det jammen meg en gang til. Og natten derpå lusket kokkedama seg inn på Askeladdens rom og byttet ut geiteskinnet med et annet som lignet. Morgenen etter dro gutten av gårde igjen. Og da han kom hjem til mor si, sa han, Nordavinden er visst en skikkelig grei fyr likevel. Nå ga han meg et geiteskinn som kan lage penger. Bare jeg sier, lag penger. Oi, altså, sier du det? Det er ikke bare tull og tøys. Neida, mor, bare se nå. Geiteskinn, lag penger. Nei, men, hæ? Geiteskinn, lag penger. Hæ? Det virket jo i går. Geiteskinn, lag penger. Men nei. Geiteskinnet lagde ikke så mye som en femøring.
Så gutten la i vei til nordavinden igjen. Dum, dum, oi, di, dum. Nå kjente jeg deg nesten ikke igjen, nordavind, bak den flosshatten der. Da har jeg endelig funnet noe som ser ut til å gjemme meg bort. Ja, du var heldig med den. Men jeg er allikevel kommet for å kreve rettferdighet for det melet du tok. Det geiteskinnet du ga meg, det sluttet å virke. Ingen kan se meg. Ingen kan se meg. Hva sa du? Sluttet det å virke? Du verden. Nå har jeg ikke noe særlig annet å gi deg enn den gamle kjeppen. Og den er slik at når du sier tiden kjepp, slå i vei, så slår den helt til du sier kjepp, slutt å slå. Ta den, du. Gutten gikk innom gjestgiveriet denne kvelden også, men nå hadde han en mistanke om at noen var på ferd med kokkekona, så han la en plan. Skulle ønske noen kunne lage kanelpott til meg, ja. Ja, men du kan lage det selv. Det er veldig lett. Korleis kan du si det? Det er slett ikke lett å lage kanelpott. Men har du ikke hørt den kanelpott-sangen? Den har jo hele oppskriften. Og hvis man lærer kanelpott-sangen, så kan man jo lære oppskriften å bake kanelpott på 0,niks. Åh, ja, men åssen er den da? Askeladden. Hei, Askeladden. Ja, hallo. Hei, Askeladden, du kommer igjen og igjen, du. Ja, det blir mye gåing på meg om dagen. Jeg er så sliten, jeg. Lurte på om jeg kunne få et rom ganske kjapt. Ja, ta det samme rommet, du. Hva er det? Å, tusen takk. Jeg tror jeg går og legger meg, jeg. Hva var det han hadde bak ryggen? God natt, dere. Ja, du får ha ja, god natt, Askeladden. Ja, god natt, da. Hva var det han gjemte bort bak ryggen sin? Nå har han skaffa meg så mye. Det er helt sikkert noe annet fint. Men åssen er den kanelpott-sangen? Jo da, den er ganske enkel. Den er sånn som dette her. Når du bam, skal bam, lage kanelpott, da må du ta bam, et egg. Bam, og det bam, må du puppe i lomma. Bam, bam, og ta litt kanel bam, i ditt skjegg. Bam, bam, men lomma må være litt stor, bam, sånn at melet får plass bam, oppi bam, også. Bam, og når du har blanda med litt smør, så tar du skjegget ditt og legger det i postkassa. Kokkedama var så nysgjerrig fordi Askeladden hadde gjemt staven bak ryggen sin. Så denne natten med gikk hun til Askeladdens rom for å stjele det han hadde. Kjepp, slå i vei. Få det til å holde opp! Få det til å holde opp! Få det til å holde opp! Vær så snill! Jeg innrømmer! Det var jeg som tok duken din! Jeg tok geiteskinnet ditt! Du skal få det tilbake! Ja vel, kjepp, slutt å slå! Den neste morgen la Askeladden i vei hjemover. Og du kan tro han var fornøyd med både kjepp, duk og geiteskinn. Og hvis ikke det var en god erstatning for melet, og en god belønning for en gutt med et godt hjerte, så vet ikke jeg. Og snipp, snapp, snute, så var dette eventyret ute.